Vi har akkurat fått resultatene fra Sparebank 1 SR-Bank sitt konjunkturbarometer for Sør-Norge. Der svarer 600 bedrifter om hvordan de tror 2021 kommer til å bli. Og det vi ser er at de neste månedene kan bli litt krevende før det blir en gradvis bedring i løpet av året. I Agder så ser vi at denne tendensen også ser ut til å stemme, og i hvert fall om vi skal tro tilbakemeldingen vi får fra bedriftene. For å gå litt nærmere inn i dette her, så har jeg med meg Torbjørn Torkelsen, som er assisterende banksjef i bedriftsmarked i Agder. Torbjørn, kan du si litt om hvordan situasjonen er akkurat nå for bedriftene i fylket? Min opplevelse det er at tallene i konjunkturbarometeret stemmer godt overens med situasjonen i Agder. Bygg og anlegg, stor og viktig næring, har hatt et bra 2020. Når jeg står på hjemmekontoret, så ser jeg ikke mindre enn 11 byggekraner. Det sier en del om aktiviteten. De to store klyngene, Node, som primært leverer til olje og gass internasjonalt, har slitt siden nedturen i 2014-2015. Tror at 2020 blir også et strevsomt år. Eide-nettverket, prosessindustrien, ifølge Hilde Falk Fladmark, som leder den klynga, så har det vært god fart, og det er vel bare en av bedriftene som har hatt permitteringer i året som ligger bak. Hvis vi ser på varehandel, så er julehandelen alltid viktig. Ser vi på service, så har det vært kleint. Transport, reiseliv, hotell og fly, de lider. Og så har varehandelen i jula vært veldig, veldig spesiell. Vi har hatt sport, spill, mat, gull, bokhandel, altså hjemmetingene har gått veldig bra. Det som er knyttet mot julebord, slider. Klær, sko, velvære. Vi har jo stort sett skulle være hjemme i jula, så dermed har man ikke fokusert for mye på det. I konjunkturbarometer vårt så spør vi om forventningene til både de neste 3 og de neste 12 månedene. Og så er det jo som du sier store forskjeller her mellom bedriftene. Men hvordan vil du si at det ser ut til å bli nå de kommende månedene? Altså hvis jeg begynner med bygg og anlegg, så ser det bra ut. Næringsforeninger i Kristiansandsregionen har gjort en spørreundersøkelse de også. Roar Åsmundsen, næringspolitisk leder, sier veldig tydelig at de svarene vi får i konjunkturbarometeret stemmer med de har. Kanskje er det enda større vekstimpuls innenfor anlegg, i alle fall i det lange bildet. Men jeg prater med entreprenører, både store og små, så er de veldig tydelige på at det er nok å gjøre. Og også, jeg prater med en kjøkkenprodusent, en del andre leverandører inn til byggeindustrien, de er positive. Varehandel. Korona forsterker veldig tydelig de 3 månedene som alltid er de problematiske månedene, januar, februar og mars. 37% er positive, det vil si at 63% er negative. Så ser vi på 12 måneders sikten, så ser vi at 55% er positive. Da går vi inn i sommermånen, som er bra i Kristiansandsregionen på Sørlandet. Vi har Dyreparken. Arendal har fått Mesternes mester. De er veldig spent på hva det vil gi av ringvirkninger. Tusen takk, Torbjørn. Vi har også med oss sjeføkonom Kyrre Knudsen i SR-Bank. Du har jo analysert de funnene vi har fått i konjunkturbarometeret i januar. Kan du si noe mer om det som Torbjørn er inne på her, om forventningene til de neste 12 månedene? Ja, det er som Torbjørn har vært inne på, så har det vært et veldig spesielt år med store forskjeller. Agder er jo en veldig spennende region med et veldig diversifisert næringsliv, alltid fra mye industri, både Eide, mer sånn tradisjonell industri, og Node inn mot oljeindustrien, og mye på reiseliv. Så jeg tror nok mange har vært veldig spent i løpet av året, og vi kan vel også kanskje si at som startpunkt er at det har gått litt bedre enn frykta, og arbeidsledigheten for eksempel i Agder nå er nede på 3,2%, som er noe lavere enn snittet i Norge. Selvfølgelig høyere enn der vi var før korona, men mindre påvirkning enn resten av landet. Hvis vi ser på forventningene de neste 12 måneder, så er denne
Hovedindeksen den er på 55%. Det betyr at det er en overvekt av bedrifter som venter vekst de neste 12 måneder. Det er bra. Samtidig så har vi jo vært gjennom at det korte bildet, det er da litt mer usikkerhet og litt mer dempet forventninger. Vi ser at forventningene er i pluss både for omsetning og årsverk og lønnsomhet og ordreserve. Det er bra. Bedriften venter i løpet av året en oppgang i aktivitet og at det vil gi flere årsverk. Så vi kan forvente oss at utover 2021 vil vi se at arbeidsledigheten kommer noe ned. Og heldigvis for det, fordi den er en god del høyere enn før korona. Når det gjelder investeringer, så ser vi at de er noe tilbakeholdende. Det kan skyldes ledig kapasitet, samt at det er nok mer usikkerhet og kanskje knyttet til andre ting enn bare korona og som demper det. Ja, men 2021 er jo ikke et sånn rett frem år der alt blir som forventet sannsynligvis. For det er mye som kan endre ting her. Hva kan du si om usikkerheten nå i dette året? Det er klart det er betydelig usikkerhet både til utrulling av selve korona og vaksineringen. Og for Sørlandet, der for eksempel turisme og reiseliv er viktig, så kan jo dette slå litt begge veier. Altså, vi så jo faktisk at sommeren 2020 ble veldig bra for mange ferierte i Norge. Så sånn sett så kanskje man er litt beskyttet også. Om det skulle bli en hjemmesommer, så kan det faktisk bli ganske bra på Sørlandet. Vi ser også at industrien er positiv, og det kan trekke litt begge veier. Altså, skulle det bli enda bedring i verdensøkonomien, så vil industrien på Sørlandet nyte godt av det, og med motsatt fortegn hvis det blir mer utfordringer med vaksinering og gradvis normalisering, så vil den kunne dempes. Så det er nok av usikkerhet til det kommende året og for Sørlandet sin del. Tusen takk for den oppsummeringen, Kyrre, og tusen takk til Torbjørn. Takk for at du ser på. Det blir jo selvfølgelig spennende å følge med hvordan utviklingen blir resten av året. Vi i Sparebank 1 SR-Bank skal være tett på å oppdatere dere jevnligt. Hele konjunkturbarometer finner du på våre nettsider, så gå gjerne inn der og kikk hvis du vil få med deg litt flere detaljer. Ha en fin dag og lykke til i 2021.